De som vet, de som vet hva det de vet det. Ja. Og de som ikke vet det, de må bare sjekke det ut på en måte. Ja, det og de får kanskje litt inspirasjon til å sjekke det ut også da. Ja, ja, så det litt digg å slippe å sitte her og, og gjøre seg til så veldig ja. Bra. For det jo et helt annet menneske jeg må finne fra. Ja. så det blir svettere stemning her, liksom, hvis jeg skal sitte og rette på dere mikrofonen fast som jeg har. Hallo på den. Nå trykte du akkurat på den knappen. Betyr det at det var jeg for sent ute, eller var jeg? Ok. Hallo på den. Først så vil jeg si kjære til Later Hater, Rimfrost, Black Diamond, og tusen takk til Sylskarp Barbershop. Hvis det her, det her ute før eller etter live-greiene? Helvete! Ok, så det var fett på liveshowet. Takk for at dere kom. Og vi ses på neste liveshow i Røyk putter inn dato her. For jeg elsker det. Få han til å gjøre sånn datating etter. Og gjøre sånn der, linken her. Og sånn der, han elsker det. Dagens gjest en av Norges beste rappere. Mange ville faktisk sagt at han sitter helt på toppen av den tronen. Han komiker, medlem av podcasten Bassene, og YouTube-serien Safari på Safari, som jeg elsker. Og Rebellkollektivet, du har kanskje sett han ta over Los Angeles, sin musikkverden som en boss. Velkommen Emil, a.k.a. Skinny E, hva skjer? Tusen takk. Det var heavy, den der Skinny E fornøyd med den introen der. En ting som jeg alltid har lurt på, hvordan staver man Skinny E? Hvordan man staver det? Ja. Skinny ja. I. Ja. Dritbra. Det dritbra. Det jo helt, det akkurat som man staver ord. Bare sier de. Sakte. Hvordan livet? Livet fint. Ja. Digg nå. Sommersol, hatt noen uker, bare ikke gjort noe som helst. Vært litt i Danmark, Legoland og gjort sånne vanlige family ting liksom. Så G? Ja. Så føler meg på toppen da. Ja, ja. Bo på en svitte på Lego Hotel og... Shit, på sånn, er det piratsvitte, liksom? Ja. Var det det? Ja, det var som du var der. Det var på ekte kjørevertema, hele rommet var pirater. Ja, ja. Så det var fett. Jeg skulle ønske det var som på alle hotell. Tenk så fett det hadde vært. Tenk hvis du kom på et helt vanlig hotell, så kunne du bare si sånn, la meg få piratsvitten. Ja, og Playstation-rom. Ja, ja. Bare sånn spillautomater. Du kan bygge Lego rett på veggen uansett hvor du det er det feteste konseptet. Ja, ja. Jeg ville hatt ballerommet. Ballerommet? Men er ikke ballerommet jævla skittent? Hvis du går helt under alle de ballene, så føler jeg at det er som et dritt. Jo, men nå må ikke du gå i detalj. Nei, ikke inn på bakterieflora og sånn. Bare ballerommet fett. Ok, hva hadde vært drømme-suiten din på et hotell hvis du kunne velge hva som helst? Som skinny? Eller som hva enn? Ja, for skinny, hvis jeg kunne levd ut skinny-karakteren 100% da, ja. Så er det jo at du kommer til et ferdig rom, møblert med damer, champagne, ja. Står noen skåler med noe som noen har fått tak i på gata for deg før du kommer, sånn. Da snakker du, og da er damene møbler, ikke sant? Ja, så de bare sitter sånn på huk med sånne glassplater opp og... Det blir på en måte, de er props i livet til skinny. Ja. Men generelt, jeg er bare glad. Er det seng, ryddig, ganske rent, ikke noen sånne tvilsomme flekker og sånn på hotellrommet, så er jeg egentlig stoka, altså. Ja, ja. Det er ikke hotellet som er destinasjonen, det er liksom alt rundt. Det er bare sted å sove. Hva hadde du valgt, Roy? Det høres ut som en bra, jeg tror jeg kunne gått for den, altså må leve opp til den svitteprinsen kalle navnet, ja. Det måtte ha vært noen damer i hvert fall. Ja, ja. Kommer helt unna det livet som er til vanlig, liksom. Kjedelig med en dame hvis man kan ha mange i et alternativt univers. Ja, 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 nei, det skal, jeg skal ikke blande meg inn i det greiene der i det hele tatt. Jeg skal være helt stille, ja. Ikke tenk på det. Men jeg hadde valgt et rom som var... jeg hadde valgt et rom i huset til Karpe på SAS-skjeen. Ja, ja. Det hadde jeg gjort. Den kaster jeg meg med. Du kan ikke gjøre det. Du har hatt muligheten til å svare. Du sa damer overalt. Ja, sånn, ja. Men jeg tenkte nå, hvis vi planla ferie sammen, så digger jeg din ferie mer enn min. Min ferie til Skien, liksom? Ja. Ja, ja. Nei, ok, ja, du kan hive deg på. Har du vært og sett på greiene i Spektrum?
Nei, dessverre. Har du hørt om Karpe? Ja, ja. Okay. Ja, om jeg har. Jeg var med Karpen mens de var Karpe Diem. Var på mye konserter da. Ja. Ikke, aldri vært på en Karpe-konsert. Har du ikke det? Men jeg har fått med meg at det blower rimelig heftig. Ja, det er ikke kødd. I forhold til det som har vært. Hva synes Chirag om Skinny? Chirag tror jeg ler mye av Skinny. Det er i hvert fall det vi har, det meste som ikke er brukt i serien, er bare latter. Ja. Men nå har ikke jeg møtt han personlig. Det er via managementet mitt da. Ja, ja. Chirag møter ingen personlig. Nei. Det er bare sånn det er, det er ikke noe å tenke på engang. Men jeg har lagt igjen noen kleine svarere som har blitt spilt av for den. Ja. Og da, ja, han ler for det meste. Det er ikke de gutta som vet hvem Skinny er jeg er mest bekymret for. Jeg er mest bekymret for de som kanskje ikke vet hvem Skinny er. Som får se en i et Instagram-klipp eller sånn. Og, ja. Og er tro mot hiphop da. Da tror jeg ikke Skinny er så populær. Nei. Hvordan tenkte du på å lage en sånn karakter? Ja, det var... Det er jo hvordan musikkindustrien har blitt. Som før så måtte du ha et visst talent, kanskje gå via noen, komme inn i et kollektiv, lage og produsere, og vise frem at man kunne skrive og rappe, da. Mens nå så er det jo... Det er digitalalderen, så har du tilgang til YouTube, og et kamera, og en mikrofon hjemme, så kan du lage hva du vil, og mye av det blir hits. Ja, ja. Så er det sånn, klarer vi å lage en hit med å lage en karakter der du bare blander sammen alt som er av hiphop-hoder, mumlerapp, uansett hvilken vei du må gå dit, så er det jo det med Skinny da, så er han trofast mot oldschool-greia. Ja. Så det blir hate på new school. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal beskrive det, det er... Den kom til med bare å sette sammen masse karakterer inne i hodet, og tenke sånn, ok, hva er det drøyeste man kan gjøre som rapper, uten noe historie som rapper eller noen ting? Stikke til LA og prøve å slå gjennom der. Bruke det lille kontaktnettet. Vi brukte jo kontaktnettet til Mathias Rødahl. Ja, ja, det er det da, ja. Ja. 100% med i LA. Til Mathias, ja, kjære til Mathias, tusen takk. Og han var jo med og lagde hele Skinny og i LA. Ja, ja, ja. Så vi reiste sammen i 3 uker der nede. Ja. Så, ja, André Eriksen, Warlocks, ja. Kanskje ja, ja, ja. Skummeleste menneske jeg har møtt noen gang. Men samtidig jævlig hyggelig. Så. Ja. Han står på lista som gjest på podcasten, med kriteriet, dere må bare komme til Los Angeles. Er det kriteriet? Ja. Ja, men da hadde jeg dratt, altså. Han bor smooth i Los Angeles. Ja, ja, ja. Så han pakker sammen og finner en suite der nede. Ja, ja, ja. Han er fin, ass. Herregud. Vi får se. Vi har hatt noen planer om noen Los Angeles-turné. Ja, kanskje. Kanskje i fremtiden. Det er en fet by, men sånn, man blir mentalt sliten av å være der. Mm. Spesielt nå som vi var der som Skinny. Så fort, vi leide jo en ganske stor Lexus i tillegg, da. Og bor midt i Hollywood. Så fort du parkerer bilen. Det, uansett hvor du er, så snur liksom hodene på kaféen til deg. Ser, er du en noen, eller er du en nobody? Mm. Jeg som kommer ut med kamera da, må gå og håndhilse på masse folk. Ah, oh, you made my day, sir. Og, ja. Og så er det sånn, jeg er en fyr fra Fredrikstad. Du aner ikke hvem jeg er. Det er ikke sjans. Uff. Tror du ikke det er mange som blir fanget i det greiene der? At de kanskje får en sånn liten boost, og en liten start på en karriere, og så bare... mister de det helt, liksom. Og så bare tror sånn, fy faen, jeg er bare on top of the world, liksom. Og så bare er de, og så har de bare entourage, og liksom gjør kanskje litt grann penger, og har bitt litt grann suksess, og så bare er det bare helt, de bare blåser alle pengene sine på 14 dager, liksom. Ja, garantert. Jeg tror det som er fett med LA, hvis man vil prøvesmake i det livet der, er at du ikke trenger å ha gjort litt småsuksess en gang. Du trenger bare ta med deg noen kompiser, og lage et entourage, som du sier. Ja. Ha med dere et lite kamera som filmer alle bevegelser du gjør, så er du en somebody med en gang. Ja, ja, ja. Og så må du lease en fet bil da. Ja, det er klart, selvfølgelig. Uff, jeg har vært masse i Los Angeles, men jeg har sluttet å snakke om det på podcasten, for at det blir for mye, blir for mye ut av det. Det er et rart sted i verden, det der. Det er veldig rart. Det som er sykt med det er at det er så isolert. Det er liksom bare, det er et lite sted hvor det er sånn, og så liksom... I en time på utsiden, så er det bare helt vanlig igjen. Ja. Men da er det bare sånn, du kommer, når du begynner å nærme deg, så bare det er et eller annet i lufta, liksom. Ja. Kommer du ned, og det er Highway 1, eller hva den heter, som går langs kysten der, og så kommer du ned mot Malibu og sånn, så bare, fy faen, her er, ja, det, er, her er det rart, altså. Ja. Men det er ikke sånn at du kommer en time ut, og så er det normalt, eller du kan komme en time ut, og så er det sånn, der har folk avlet på egen familie, da, i 50 år, liksom. Ja.
Så det er sinnssyke kontraster. Ja, det er helt sykt. Du er i Trumpland, og så kommer du inn i det liberale flotte. Ja. Så kjører du litt for langt igjen, så er du rett ut i Trumpland igjen. Ja. Eller i verste fall, de er små. Jeg har sett det her sånn, men det her er ting jeg har sett på internett, så det er ikke sikkert det er sant. Nå kan det hende jeg sier noe som ikke stemmer. Ja. Men jeg har sett at det er sånne samfunn hvor det er en key som har bare sagt sånn, jeg driter i loven. Ja. Hvis dere kommer inn, så skyter jeg dere. Og så bare blir den boende der, og så er det sånn 50 år senere, så er det sånn 140 stykker som bor på den bondegården. Ja. Og det er bare sånn, sheriffen er bare sånn, ja, vi drar ikke dit. Nei. De får bare styre som de vil, liksom. Så har de et sånn svært område, så de bare lever akkurat som de vil. Som en Kristiania, bare med pompagler og hermetikkbokser, liksom. Jeg har sett noe av det samme selv, altså. Jeg tror det er sikkert, så lenge det er fra USA, ja, så tror jeg ikke man skal avfeie det som kjent. Nei, da kan det være plausibelt. Fytt i helvete. Jeg forandrer drømmesvitten min til en sånn svitte. En sånn der cowboy-svitte, hvor jeg kan leve mitt eget liv og gjøre som jeg vil, og ha to pumpehagler og sitte på noen sånne der tomme brusbokser, eller bruskasser, og være sånn der konge i min egen sånn der cowboy-land. Jeg drar fortsatt på ferie til Skien, jeg da. Ja, jeg skjønner det. Hva er den beste ferien du har vært på? Hawaii. Dro til Hawaii og var en uke på Honolulu. Det var fett i seg selv, og så fløy vi ut til Kauai. Sånn miniøy, ingen av husene har lov til å være høyere enn palmetoppene. Jurassic Park er spilt inn der. Ja, det er helt sykt. Så det er den feteste ferien, sånn uten tvil. Jeg skjønner hvorfor det er så hype rundt Hawaii, da. Ja, ja. Aldri rart det, altså. Men jeg har hatt lyst til å dra mange ganger, men den er lang, det er jævlig langt. Ja. Den er, når man skal liksom helt på den andre siden av kloden. Mm. Så det er sånn, for det første så er det sånn at jeg må ha tid til det, og så er det den der, du må over den jetlaggen, og ja. så jeg orker ikke. Jeg har blitt for gammel. Jeg er jo oppvokst første delen av livet i USA. Ja. Så kom jeg til Norge som 12-åring. Så alt de drømmetingene, det skjedde jo før jeg var 12 år da, på en måte. Helvete, du har brukt opp. Ja, det er lenge siden jeg var på Hawaii nå, ja, ja. Men det er fortsatt den feteste ferien jeg kan huske. Ja, ja, ja. Hvordan var det vokst? Hvor er du vokst opp igjen? I Atlanta, i Georgia, sørstatene. Damn, det er real, altså når det kommer til, altså ingen kan teste skinny i hvis han er fra Atlanta, liksom. Nei, det er begge foreldre mine er norske da. Men jeg, ja, men ikke det må jeg ikke si. Snakket jo engelsk. Sørstat engelsk, jal og... Ja, det er fett. men jeg husker sånn kjøpesenteret vi handlet på. Plutselig var hele parkeringen stengt. Da hadde det vært en skyting med noe opptak til noen gjenggreier. Logget under bilen, skutt to tilfeldige mennesker på parkeringen der. Og i USA, du vet jo, sånn som på film er det jo på ekte, at gatene bare fyller seg med politi. Ambulanse, brandbiler, alt rykker ut hvis det har skjedd noe. Ja, ja. Så jeg husker de tingene der. Vi kjørte oss bort, det er lenge før GPS der, ikke sant? Midten av 90-tallet. Kjørte oss bort, plutselig trengte vi politieskorte gjennom et ganske shabby nabolag. Jeg, broren min og mamma. Som politiet rett og slett sa at vi guider dere gjennom. Men hvis noe skulle skje, bare trykk på gassen. Ja. Og jeg har fått gjenfortalt i historiene liksom, av foreldrene mine i ettertid også. Ja, ja. Og vi bodde i en gun zone, sånn, det er pliktig å eie våpen. Familien min, sikkert de eneste som ikke eide våpen. Ja, ja. Så det er et rart land. Det er rart at du kan bli påsatt av loven. Sånn, det området du bor i nå, da må du ha registrert et håndvåpen, liksom. Ja, det er helt sykt, altså. Men vi var heldige, da. Bodde i sånn gated community, og ja. Ja, litt, jeg slapp liksom unna mye av det Atlanta er kjent for. Ut av det. Ja, så du begynte ikke å drikke lean som 12-åring? Nei, nei. Da hadde skinny vært på en bølgelengde nå, altså. Ja, ja, ja. Da hadde jeg vært rapper. Ja, ja, ja. Ja, det er sykt, altså. Det var, av alle de byene jeg tippet du kom til å si, så var Atlanta var ganske langt ned på den lista. Ja, så bodde jeg på slutten frem til, vi flyttet hjem etter 11. september 2001, da. Ja. Da bodde vi i Utah, i Salt Lake. Og det er kontraster, det, da. Så, ja. Fra, ikke segregasjon, hva heter det, Atlanta er jo en veldig stor blanding, omtrent like mange hvite som mørke, sinnssykt skjevfordeling, som ja. Det er mange steder i USA, og så kommer du opp til mormoneland, mange koner, sånn. Der var det jo
høyere andel hvite, ikke sant? Så det er et sinnssykt spaceland, at vi ikke bare kan finne ut sånn, hvis vi gjør det bra for alle, så kan vi ha det fett alle sammen. Men det er jo sånn der at uansett hva du er interessert i, så kan du få det, men du skal helst ha så mye som mulig. Ja, ja. Så det er jo sånn, hvis du liker å samle på lightere, da har du 26 millioner lighter i garasjen, liksom. Det er jo ingenting som er bare vanlig. Hvis du skal ha flere koner, da er det ikke sånn, perfekt, da tar jeg to. Det er liksom, jeg har alltid drømt om å ha 18 koner. Selvfølgelig skal jeg ha det. Jeg har bare sett den Netflix-dokumentaren som har kommet ut av den sekta i Utah nå. Som nei, jeg håper å si hvilken av dem, men... Nei, det er en helt sinnssyk... Faren til han igjen lagde en sekt der han hadde sånn 70 barn og sinnssykt mange koner, da. Og de gjorde jentene gifteklare fra, de var sånn 15-16 år. Bare om å gjøre å få barn på det så fort som mulig. Tok hans sønnen over. Clean, mye, mye sinnssyk. Og så sitter jeg og ser på dokumentaren, så er det sånn... Åh, det her skjedde i Utah mens jeg bodde der. Åh, damen! Ja, så alt det jeg ser nå har jeg på en måte bare vært... I nærheten av, uten å tenke over sånn verden er så jævlig syk, ja. Der tilbake til det du sa i sted, bare starte liksom sin egen. Fordi polygami, eller sånn når du er gift med flere, det er jo ikke lov i USA. Like lite som det er lov her. Men de bare lager sine egne samfunn, og så på en måte bare legger ikke politiet seg bort i det. Sånn, så lenge de ikke blander inn noen andre, så får de holde på som de vil. Det er jo egentlig en helt syk tanke, da. Ja, både på godt og vondt. Det hadde jo vært digg hvis loven liksom ikke hadde blandet seg så mye som den gjør noen ganger. Ja. Men... jeg er jo egentlig så er jeg sånn nesten der hvor at jeg mener at politiet er unødvendig. Ja, jeg er nesten der med deg. For det er liksom, det er spesielt i Norge, da. Det er mye greier. Ja. Det er mye unødvendig. Det er liksom, om noen kjører litt for fort, det er ikke så farlig. Nei. Og hvis noen kjører jævlig for fort, så kommer de til å dæve. Ja. Så det løser seg jo uansett selv. Jeg bare håper ikke de tar med noen andre, liksom. Ja, det kan jo skje. Ja. Men det kan jo skje uansett, om det er politi eller ikke. Ja. Hvor forebyggende politiet er, det er liksom... Det er hele den der... Hvor mye forebygger det rusmisbruk at de går og lyser ungdommer opp i ræva med lommelykt ut på gata, liksom? Helt seriøst, er det løsningen? Jeg tror... Se på de stakkars rusmisbrukerne, la meg lyse de i ræva med lommelykt, liksom, så de kommer seg på beina igjen. Jeg vet ikke om det er løsningen. Nei, kanskje brukt politiet mer der det er behov, og der det er nødvendig. Ja. Og så tenk litt rasjonelt på ting, da. Kanskje her er vi ikke helt nødvendig, så da ligger vi unna det. Ja. For eksempel. Og hvis noen er helt cowboy, så jeg føler det sånn, hvis folk er helt idiot, så løser det seg jo. Men det er fort at det blir den ville vesten, da. Ja, men tenk hvis vi kunne gjort det sånn, da. Bare, fordi nå er det jo geografisk, vi blir født i Norge. Ja. Vi vokser opp med norske regler og alt. Tenk om du bare ble født et sted, og så når du ble gammel nok, så satt du og så på et kart. Ja. Der folk har laget sine egne samfunn utifra... Sånn, er du helvegansk og sånn? Og shit, det er perfekt for meg å bo. Der bor det 5 millioner andre som tenker helt liksom meg. Ja. Er du litt smågangster og sånn? Har lyst til å poppe noen folk på fritida. Det er et land. Det er lov å skyte hverandre. Man fikser ting internt. Mm. Så kunne du valgt hele jorda utifra interesse, da. Akkurat som man velger å begynne på fotball eller håndball, eller bare der skal du bo. Jeg synes det er helt genialt, det. Ja, så når du er 17... Ja. Så bare får du en sånn der 23. mai, det året du fyller 17, da må du velge. Ja. Og da velger du for alltid. Ja. Og så får du et sånt svært kart, og så liksom, ja, det blir fotballland. Ja. Ok, vær så god. Jeg skal bare dra og spille fotball. Ja, da må du spille fotball for så alltid. Så vet du at, ok, kanskje du velger ting som foreldrene ikke er helt enige i, da bare får du ikke besøk, da. Ja, men det er jo... Men du kan ikke ha besøk, for du kan ikke krysse de her zonene sikkert. Nei, men tenk så sykt det hadde vært å kunne dratt på ferie, sånn som vi kan dra til Amster nå da, og få se sånn, de som bor der, helt vanlig for dem. For oss er det sånn, wow, det her er liberalt. Ja. Så kan du dra til sånne land, og wow, her er alt lov, det her er det sykeste jeg har vært med på. Og så uka etter kan du dra der de tilber 15 guder og har 89 koner, og så, her var det konservativt, her må vi gå med dekka til alt og... Det hadde vært et sykt sted, men jeg tror vi hadde kunne levd mye mer i harmoni. Så lenge det hadde vært forbudt, sånn,
blir du 1 million mennesker for mye i det ene landet, så kan du ikke begynne å ta landet naboen for det. Nei. Da må du bare tenke sånn, da lever vi litt trangere. Det, ja. Det du egentlig snakker om er jo egentlig bare at folk må bare reise rundt på planeten og se hvordan andre lever livet. Det er, egentlig, er jo egentlig sånn det er allerede. Bare at det, jeg synes det er trist, sånn hvor mye folk skal ha å si på livet til hverandre nå. Det var egentlig bare en sånn, ja, det var egentlig en sosial kritikk. En kvart øltanke. Ja, det var mye morsommere når det var så ekstremt. Ok, la meg, jeg har mange spørsmål, skal spørre spørsmål. For at vi, jeg føler at vi må i hvert fall gå gjennom noen ting du har gjort, før vi plutselig er der hvor det har gått en time, sånn som det skjer noen ganger. Ja, det var så hyggelig, jeg kan sitte her i kvelden, ass. Ja. Det jeg tenkte, vi må bare fylle på andre gjester underveis. Hallo, velkommen, Skinny sitter her fra før. Ja. Vi har hatt noen ganger hvor vi, det er sånn vi kunne ha gjort det noen ganger. Så når vi hadde Lars Ivelli på besøk, så var jo liksom JølTV Marius, var liksom med sånn i hjørnet, bare for å passe på at det ikke ble sagt noe som ikke skulle sies, ja, sånn, og liksom bare passe på å være manager, liksom da. Ja. Hva, nå høres det som at det var jævlig mye som kunne bli sies si, som var feil. Han satt med gunst og klare av. Ja, han satt med pumpehagla. Klar, litt sånn da. Men det, bare, det er jo bare på grunn av andre prosjekter som skal skje, så, ja, så var det viktig at ikke vi snakket om ting som ikke var greit å snakke om enda. Så det var ikke det at, det var ikke det at han liksom hadde, nei, for jeg jo har prosjekter, og det er ingen som sitter og ser over skuldra mi da, så jeg kan spoile som helvete. Kan vi snakke om bassene? Ja. Hvordan havner det i det kjøret? Er det en sånn organisk setting hvor at dere bare har vært kompiser og så har dere startet en podcast? Ja, det er, vi har på en måte vært kompiser i forhold til, hva skal jeg si? Jeg møtte Morten som er programlederen da, i bassene. Vi studerte samtidig på Lillehammer. Jeg gikk film og han gikk film og fjernsynsvitenskap. Så vi hang liksom i samme miljø der, og så når vi kom og begynte å jobbe hver for oss og sånn, så var han og pitcha en idé på Luft, da, Lucky View, som produserer. Og da ble jeg egentlig bare ringt, vil du dra på tur med Safari og Morten? Ja, ja. Safari hadde jeg møtt på en filminnspilling for Norsk Tipping, der vi skulle danse, han er jo landslagsdanser, og jeg kan ikke danse, jeg skulle prøve å slå etablerte folk da i idretten. Oh, ja, ja, ja. Så det var de, egentlig de 20 minutter jeg hadde møtt Safari. Ja. Så dro vi på tur, og så ja, digger vi jo podcasting. Så da fant vi ut at vi lager en spin-off på Safari-turen. Ja, ja. Og da, ja, nå, det er 56 episoder det har blitt nå, og så har vi hatt en sinnssykt lang sommerferie. Driver og prater litt om veien videre, ja. Så, ja. Så akkurat nå har det ikke vært noe bassene siden mai-juni. Ja. Så får vi se hva som skjer der frem mot høsten. Ja, ja. Vi også har ikke hatt noe siden mai-juni, tror jeg. Vi hadde en liten sommerferie, og så bare, nå er det sommerferie. Ja, ja. En stund til. Ja, fy faen, den sommeren her var jo, den kom så sinnssykt. Plutselig var det bare, ok, nå er det bare å legge bort bukser og sko for en stund, og bare flip-flops og shorts. Ja, det er ikke kødd, jeg har sluttet med bukser. Jeg har kastet alle buksene mine. Jeg gruer meg så sykt til det blir buksevær igjen. Jeg har ikke tenkt på det. Hvordan var det å være med på Safari? Det var jævlig gøy. Sånn, jeg er så glad, fordi det at Morten tenkte på meg der, i den settingen, for han kunne pitcha Morten og Safari på Safari, men så trengte han igjen til å, ja, i ideen da, som kunne være litt i opposisjon mot alle, jeg er jo veldig storbyferie, eller at man drar på sommerhytta. Ja. Ikke sånn der drar til Sogn og Fjordane der det bor 14 mennesker og skal være der i 3 dager. Det blir for kjedelig da. Og så bare en som kan være litt motvekt. Så jeg sa ja med en gang jeg fikk mulighet. Da var det DNB som eide prosjektet sammen med Lucky View. DNB bare skrota meg med en gang. Og da sa Morten, snill som han var da, at enten så tar vi med Emil, eller så drar ikke jeg heller. Ja. Og da DNB, jeg vet ikke hvor mye av det her jeg har lov å si, men nå, som jeg sa, det er ingen som ser over skulderen min. DNB trakk seg fra prosjektet, vi lagde det, det gikk veldig bra. Ja. Og heldig nå, og har vært på tur for 3. gang. Så bare meg og Safari den gang her. Morten
hadde jo ikke mulighet til å være med, stakker. Nei, den ville ikke ha med. Og jeg bare, nei, men jeg gjør det uansett, du trenger ikke Morten. Nei, det var ikke sånn. Men, nei, han hadde ikke mulighet med tidsplanen sin, eller timeplanen sin ellers. Så jeg har vært på Sørlandsferie med Safari, og det kommer nå etter 20. september blir de episodene sluppet. Fett. Hva det kuleste stedet du har vært på? Svalbard. Svalbard, ja. Svalbard helt sykt. Sånn, jeg har lyst til å dra dit, altså. Ja, det bør dere. Det vi, når vi snakker om land i sted, da, det jo ingen som født og oppvokst på Svalbard. Mm. Det bare A4-mennesker som ikke ville være A4-mennesker lenger, og slutter i jobbene sine, flytter til Svalbard, får seg jobber der. Så alle på en måte like sine. Alle har vært lei av kjøret som her på fastlandet, da. Og nei, det jeg har prøvd å få med familien min til å flytte dit, og bare, nå kutter jeg ut alt, begynner å jobbe i en hotellresepsjon, eller kelner, eller bartender, hva som helst, bare for å kunne bo på Svalbard i 3-4 år. Ja, ja. Men det vanskelig å få med ikke, kone og barn. De andre ikke så ivrig på det, liksom. Nei, ikke helt, at de har ikke vært der, da. Nei. Så. Nei, jeg har ikke vært der. Jeg hadde billetter en gang, og så ble jeg syk, så kunne jeg ikke dra. Men jeg har hatt en på podcasten tidligere, som var fangstmann på Svalbard. Mhm. Så han bodde ikke engang på i liksom Longyearbyen. Han bodde bare på en hytte sånn, på spissen på andre siden der. Og da var det sånn fra liksom vinteren kom og til vinteren slapp opp, så var det sånn, da kunne ingen komme liksom. Du fikk ikke besøk da, så han bare var der alene i et år, tror jeg. Ja. Sammen med sånn 14 bikkjer. Ja, og det var det liksom. Ja, det. Og bare hele sommeren så bare hogget den ved liksom. Og hele vinteren så bare gikk den rundt og sjekket sånne revefeller og og spurte liksom, ja faen, hvor mange rev fant han? Var sånn, 10? På et år? Ja, på et år. Hadde dere klart det? Så, nei, på nei, ingen måte. Nei, ikke sånn å isolere dere fra folk, eller er det det å bo utsatt til hvis noe skulle skje, sånn, få litt smerter i brystet, kunne tenkt deg å ringe legevakta, liksom? Det hadde skjedd med en gang, jeg hadde dabba, med en gang. Jeg hadde fått en eller annen psykisk vondt i en eller annen ting, og så bare faen oss, der. Og hvis du har en sånn der nødtelefon liggende pakkene da, ok, det her jeg får bare ringe, nå det greit, liksom. Nå det bare, kom og hente meg, liksom. Ja, det jeg alt for sosialt vesen, altså. Jeg hadde ikke... Ja, det hadde aldri funket for deg, vet du. Nei, det hadde ikke gått. 14 år, så hadde du bare sittet i sånne der Wilson-baller rundt i grøten der, altså. Men jeg har vært på Svalbard, da. Jeg har spilt der med Svartpetter. Hva synes du? Det var jo gøy. Det som var kult var at vi fikk ikke på en måte honorar, men vi fikk reise, opphold og sånn safari med en av de gærneste guidene som egentlig holdt på å si banna fra å være guide, for han er liksom, han er helt crazy da, så vi holdt på å bli støkk i en snøstorm og så isbjørn og bare helt putt. Ja, dere fikk gjort alt da. Ja. På 24 timer liksom. Ja, det er sykt. Ja, jeg hadde lett droppet honorar for å dra dit, jeg også. Sånn, for å få reisen og opplevelsen. Hvis noen på Svalbard hører på og har lyst til å gi meg den muligheten, så bare... Ja, vi er jo en podcast som ikke er sponset av noen ting. Vi har sagt nei til alt. Ja. Vi har til og med blitt prøvd kjøpt opp av sånne svære aktører og sånn. Men Svalbard? Hvis borgmesteren i Svalbard er ivrig, da bare ringer. Ikke tenk på det. Du hører på Svalbard på den. Ja, ja, ja. Og jeg begynner med sånn halvtimers infomercials om Svalbard i hver episode, det har jeg tenkt på. Nei, det har vært fett, altså. Han Jarle, som har vært på podcasten tidligere, som var der oppe, han har en sånn syk historie, hvor han er ute i en sånn liten hytte, for det er masse hytter, ikke sant, rundt ved alle de fellene. Og så er det sånn, han må liksom grave seg ned til hytta, for den er jo bare under all snøen. Shit. Og så driver han og fyrer opp peisen eller noe, og så våkner han på natta, de bikkene driver og bjeffer og sånn på utsiden. Og så har han en litt sånn snøhule for å komme opp, og så når han kommer opp, så bare holder de på å fighte med en isbjørn, de bikkene liksom. Ja. Og så går han ned igjen for å hente rifla. Og når han kommer opp igjen, så er den isbjørnen, den bare løper mot han, liksom. Så han blæser den isbjørnen, sånn at den detter inn i den der issjakta, da. Oppå han, liksom, da. Og den historien her, det kan hende at den har blitt drøyere etter hvert som han sikkert har fortalt den mange ganger. Ja. Men... det høres jo helt sykt ut. Sånn. Ja, det høres helt sykt ut. Og så er du alene. Ja. Det er litt liksom sånn. Det er ingen å feire med ingenting. Jeg gleder meg til å fortelle det her om cirka 6 måneder, liksom. For da hadde jeg måtte grave meg ned til en hytte.
Ja. Så vil du, da vil du komme inn, og så at du kan prate om det og ta en pil sammen etterpå. Sånn, faen, var sjukt at vi måtte grave oss ned til hytta nå. Kommer du inn da og sitter helt alene, hvem skal du henvende deg til da? Ja. Du må jo begynne, sånn Wilson. Mm. Du må jo ha en ball eller et eller annet som får en personlighet etter hvert. Ja. Det tror jeg, men nå sitter vi og er cirka like sosiale hele gjengen, tror jeg. Ja. Så det blir rart å sette seg inn i livet til folk som klarer seg helt alene. Tenk å være så super introvert, liksom. Men mange gjør jo det. Mange er sånn at de liksom sånn, åh, endelig. Åh, nå slipper jeg å se noen mennesker på en stund, liksom. Eller sånn der, nå har jeg fri. Åh, nå skal det bli deilig å sitte resten av fredagen, lørdag og søndag hjemme i leiligheten. Ja. Og spille dataspill. Jeg har jo en sånn kompis som jeg får tak i en gang i halvåret. Ja. Kan prøve å ringe en ukentlig, liksom. Men en gang i halvåret tar den, jeg må finne på noe. Ja. Går den under jorda igjen. Oh. Så de finnes, altså. Men det er jo sikkert et behagelig liv, da. Eller jeg føler at det er sånn her, det er veldig skjermet. Det har jo liksom ikke noe, det er ingen naturlige fiender hjemme i leiligheten, nei, nei. Liksom. Det er bare deg. Du, har du fylleangst, så er det for deg selv. Ja, ja. Åh, fy faen, jeg husker hva jeg gjorde på fylla i går, liksom. Åh. Nei, det er ikke noe for meg. Hvis du kunne velge å ha, hvis du kunne velge å ha ett år av livet ditt, hvor du måtte være helt alene på en øde øy, eller ett år av livet ditt, hvor du måtte være midt i crowden av Stavernfestivalen, hva hadde du valgt? Åh, jeg tror faktisk da finner jeg en fin øy, ass. Men hva hvis den øya er Svalbard, da? Da vært alene, nei. Da hadde jeg vært midt i Stavern-crowden. Jeg hadde crowdsurfet meg gjennom et år. Ja, det hadde vært... ja, ja. Har du svaret på dilemma selv, eller? Nei, jeg vet da faen, jeg bare finner på det sure her som går. Men hvis det hadde vært på en øde øya da, og det hadde vært en tropisk øde øy, men ikke en kald øde øy, og du kunne ha med deg en ting, hva hadde det vært? Sånn som den gode gamle Robinson-ekspedisjonen, liksom. Åh, shit. Den er ikke lett, ass. Er det sånn, kan jeg da si jeg hadde hatt med mobiltelefon for å kunne ringe hjem innimellom og sånn? Nei, det er som å si jeg hadde hatt helikopter, liksom. Ja, ja. Nei, da... et eller annet... et eller annet som fikk tida til å gå, og du hadde det fett med deg selv, da. Ja. Sånn om det hadde vært fløyt i noen kasse med pils på forhånd, eller... ja, et eller annet for å bare chille den helt, og tatt det som et sånn sabbatår. Ja, ja. Hva med fiskestang, liksom? Ja, nei, fisking hadde blitt, da hadde jeg syntes det var fett. Åh, den var bra du tok med deg, og så hadde det vært sånn i halvannen time. Og så hadde det vært, hvorfor tok jeg med den her? Ja. Så, jeg tror et eller annet som hadde gjort det sosialt, selv om jeg var alene. Ja. På den øya da, så der er det sikkert ikke noe stigma rundt det, og kanskje ta seg blås eller sånn, eller? Du setter reglene på den øya selv, da. Ja, så det... Men det hadde vært kjekt. For da ser du jo, hva er... menneskets naturlige regler, hvis de kan bare bestemme helt selv utenfor samfunnets normer, da. Det har vært et fett eksperiment, og gjort sånn, fått det til å funke i sitt eget selskap, og så bare dratt hjem og slått i bordet. Ja, men det har funket dritbra for meg et helt år, det. Men hvis jeg sitter alene på en øde øy og røker weed i ett år, så tror jeg ikke du hadde kommet hjem og bare, jeg er helt som før, jeg. Her er det ikke noe nytt. Jeg har ikke blitt noe rar av denne opplevelsen, jeg. Levde i en boble, i en boble. Nei, det men det som hadde vært gøy hadde vært å tatt et lite barn. Du må jo se borti fra at folk må ha mat og drikke og sånt, men du har tatt et lite barn, og så puttet på en øde øy, og så bare sagt sånn, etter hvert som du vokste opp, bare, her er alt du kan velge mellom å gjøre. Du kan velge selv. Her er en gunner du kan skyte folk hvis du er gira på det, eller du kan ta de her tingene, eller gjøre de her tingene. Det er helt opp til deg. Ja, forme kids fra de er små helt feil. Nei, de må velge selv. Ja, ja. Og så kan de velge selv når de føler det gamle nok til det. Ja, ikke sant. Og så kan man se hvordan hadde det mennesket blitt. Tror du ikke jeg hadde hatt mange sånne Hunter Moore-mennesker da? Har du hørt om han? Nei, jeg trodde du skulle si Hunter S. Thompson. Nei, Hunter Moore. Han ble omtalt som verdens verste mann på internett, eller the most hated man on internett. Han lagde sånn hevnporno-side. Åja. Hvor folk kunne laste opp bilder av, hvis du var sur på eksen din, da, så kunne du bare, ja, for faen, logger inn, og så er det full Facebook-profil, adresse, telefonnummer. Du blir ruined, liksom, da.
Det hørtes ut som det burde være ulovlig, men på den her øya så er jo ikke ting ulovlig, så det er det sykeste business-ideen jeg har hørt. Tenkte han satt hjemme og bare, nå har jeg det, det her skal jeg starte. Han satt på nedøy, han har sittet og regnet på nedøy i et år, han bare, fy faen, jeg vet hva jeg skal gjøre. Sitter og hatet eksen sin i ett år. Jeg sitter med så mye materiale og ikke noen å vise det til. Ja. Nei, jeg hadde... Hva hadde jeg valgt å ha med på nedøy? Jeg hadde hatt med en... jeg hadde hatt med en kano. Ja, når du sier det sånn, den er ikke dum. Jeg hadde selvfølgelig hatt med trommesett. Ja, det er helt sånn, klart. Da har du jo, ja, da har du jo alltid... Det er jo det jeg gjør hver gang jeg ikke har noe å gjøre. Ja. Setter jeg meg og spiller trommer. Det, så mye tid du har med et år da, på en øy. Ja. Fy faen, jeg hadde kommet hjem, jeg hadde skrevet låter og... jeg hadde kommet hjem som en ny Phil Collins. Ja, ja, ja. Jeg var på Tenacious D-konsert en gang, hvor Ben Stiller spilte trommer. Det var gøy. Ja. Jævlig uventet. Ja, for det er sånn... jeg jo håper, for jeg vet at jeg aldri kommer til å nå så høyt som musiker. Ja. Men om jeg får sneke inn at Skinny spiller trommer foran noen folk, ja. Eller... at jeg blir invitert sånn, så dårlig jeg på trommer da. Ja. Så, men man offrer seg jo sånn for folk som har noen følgere på Instagram og sånn hele tiden. Ja, ja. Så kanskje hvis jeg hadde nådd det nivået der folk hadde offret seg litt for kvalitet, mot at jeg fikk den opplevelsen med å spille trommer foran 300 000 mennesker i en park. Det hadde vært fett, ja, det hadde vært jævlig fett. Hva hadde vært drømmebandene å spille trommer for? Imagine Dragons, ja. Tror jeg altså. Ja, ja. For der de dyrker trommene. Ja, de er så trommetunge liksom. Ja. Så bare det for å få skikkelig, kunne bare blåst ut en hel konsert. Hva med Blue Man Group? Ja. Jeg har det gøy. Ja, det er, men sånn, for meg så hadde det vært gøy uansett hvor jeg fikk... Jeg kan sette på headsetet da. Uansett hvilken låt du spiller trommer etter, så lenge det går en låt under, så er det jo gøy å spille trommer. Ja, ja. Så jeg kunne jo spilt for hvem som helst, egentlig. Ja, ja. Ikke noe sånn jazz. Jazz er alt for heavy. Det er over mitt kompetansefelt, ass. Men har du sett han der, det barnebamsen som ble sånn internetsensasjon, han som egentlig er på sånn barnefestival og skal sitte og spille trommer rolig, og så bare tar han helt, han har egentlig metal trommer, så han bare... Kommer alt for tjukke trommestikker og må dunke løs, liksom. Ja, men jeg skjønner at du blir revet med av det. Er det noen av dere som spiller? Mm-mm. Jeg har begynt i voksen alder, jeg hadde lyst fra jeg var kid. Jeg dro, når vi kom til Norge da, dro i skolekorpset på Nøkkelby skole der jeg begynte. Både jeg og broren min kom for å spille trommer. Vi kom hjem, jeg kom hjem med saksofon, og han kom hjem med trompet. Så jeg var så skuffet at jeg ikke fikk spille trommer da, så jeg bestemte sånn, jeg skal bytte ut den saksofonen. Så neste tirsdag skal jeg opp igjen, og så bare si jeg kan ikke spille saksofon. Gjorde det. Fikk en fuckings klarinett. Så, men trommedrømmen har levd i meg siden det. Jeg har alltid hatt en liten stumtromme og trommestikker, tromma på sofaputer og det som var. Ja, ja. Nå i voksen alder kunne jeg kjøpe meg trommesett. Fy faen, jeg har det fett, ass. Ja, ja. Det er så sinnssykt gøy. Men tror du det går andre veien? Tror du det er noen kids som bare vokser opp og bare spiller trommer og så bare, jeg skulle ønske jeg kunne spille klarinett i stedet. Og så bare blir de voksne og bare, endelig, nå har jeg råd til å kjøpe en egen klarinett. Ja, den veien. Da, sikkert det. Ja, det er garantert. Men jeg synes det er så synd at ikke alle bare kan, i hvert fall når du er kid, hvorfor skal noen voksne komme inn og si sånn, nei, vet du hva? Det her er det instrumentet du skal få prøve deg på, ja. Selv om det er null interesse. Jeg gikk jo 17. mai to år på rad, og bare holdt klarinetten, for jeg hadde jo ikke lært noen ting i mellomtiden, ikke sant? Dritflett å gå forbi klassekompiser og sånn, bare smile og holde klarinetten, mens ja, alle andre spiller gammel jegermarsj, og så noen ganger så prøvde jeg å fake, men jeg har sett på kids nå i voksen alder, som faker gjennom 17. mai-toget, det er gjennom skolen, ass. Når fingrene går helt motsatt av alle andre. Jeg røyker på en 12 år korpskarriere på samme måte. Jeg hadde også lyst til å spille trommer, men det var no-go fra mamma og morfar, så jeg begynte å spille saks. Og dro det så langt at jeg spilte i Norges største korps. Og hadde korpskarriere på 12 år liksom. Er du god på saksa da? Nei, ja, jeg var det sikkert da. Men i starten også var det mye sånn som du sa. Sånn fake at jeg, for jeg kunne det jo ikke så godt i starten liksom. Så det var sånn der. Men saks er jo mye moves, ja. Så lenge du kjører den Bill Clinton og ja. Så får den der tuten opp litt noen ganger og sånn. Ja, for jeg har faktisk angret oppriktig på det. At ikke jeg bare beholdt saksofonen.
For den, da har du med deg mye melodi inn i ting du har lyst til å gjøre senere, sånn du kan vise frem, hvis du har lyst til å lage en melodi av noe, sånn, jeg har lyst til at det skal høre sånn her ut, så kan du slå i bord med det. Sånn, jeg sitter jo, jeg har involvert meg litt i musikken som Skinny lager, og jeg synes jo noen beats, jeg synes det er jævlig fett med beats som har tunge bassinstrumenter da, tuba. Det er det Atlanta-delen av deg, vet du. Ja, ikke sant? Altså, den der Gwen Stefani med Bananas, der, den biten der er fet, bare trommer og tuba. Men det å prøve å beskrive noe til dem som sitter og jobber musikk, som har sitt eget språk, sånn, og er det en vals, eller er det fire takter av det der? Ja, er det 16-32-delstakter? Ja, ja. Sånn, du bare, ja, ja, ja. Det er som å finne amerikansk verktøy, liksom. Ja, og jeg har lyst på litt tuba som kan gå sånn, dun, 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 dun. Så skal dem sitte og prøve å forstå. Så du blir jo ekskludert med en gang du ikke har. Men hadde jeg hatt en saks med inn da, og bare, se for deg det her i tuba da. Men var det ikke sånn Michael Jackson gjorde? Jeg føler at jeg har sett liksom sånn klippet av Michael Jackson, hvor han liksom bare viser hvordan han lagde låtene sine. At han bare, han har sånn der, nesten som han der Bernhoft, er det det han heter? Ja, at han liksom bare sånn sequence-sampla, og bare lagde alle lydene. Ja, han var nesten sånn beatbox i den for sånn, han word-boxa alle låtene sine men, til Quincy Jones. Han satt og bare... og sang trommene, og liksom helt på den greia. Ja, ja. Sjukt. Det det. Så det betyr at du var inne på noe bra der? Det var nesten liksom. Men jeg har bare ingen verktøy til å få det til. Nei, jeg sov 50 år for sent liksom. Ja, og så jeg begynte på piano på St. Kravis i Fredrikstad. Det var også, det er et trommerom vegg i vegg. Det var der jeg ville begynne. Mamma og pappa var sånn der, men nå kan du begynne på piano. Da hadde jeg gått på gitar et par år. Ikke, jeg har jo alt det her hjemme, men det frister ikke å plukke det frem nå, eller? Og så, det var midt i perioden jeg skatet. Mamma betalte for en litt eldre kar som skulle lære meg piano. Den første to gangene så hadde jeg ikke gjort de der fingerøvelsene, ikke sant? Så jeg merket med en gang han liker meg ikke. Ja. Så jeg bare sluttet å gå dit. Mamma fortsatte å betale. Jeg gikk på piano et år. Jeg var der tre ganger. Jeg var bare ute og skate. Han tok penger og holdt kjeft. Ja, han holdt helt kjeft, han. Ja, til og med, ja. Jævlig bra. Og så var det det at du ikke hørte at jeg aldri ble noe bedre. Oi, ok, vi må kjøre et av våre faste segmenter, for at tida går. Det her er det segmentet. Hva er din favoritt-tatuering? Hva er din favoritt-tatuering? Ah, det er på egen kropp. Du kan velge. Ja, jeg har jo mange... Her ble jeg blakk. Ser du? Så ja, jeg ser det. Her er liksom det er minst... Tom. Ja, det er så tomt, og det er tragisk å se på den. Men jeg har den her, som det er en betydning bak, at loven skal være lik for alle, og det er den ikke. Så jeg er uskyldig dømt. Da, den her er tatuert den kvelden jeg ble uskyldig dømt, så ser jeg tatt den. Det skal være en paragraf, men med venstre hånda mi, og dårlige tatueringsferdigheter, så ble det, det ble som det ble, liksom. Ja, det er nære nok. Ja, men den er vel den som det er mest betydning bak for meg. Hva er du uskyldig dømt for? Å ha banna til en politimann. Som kamelen liksom? Ja, det... Hva skinne i kamelen? Bare tidligere ute? Det jeg er dømt for er å ha sagt jævla fitte. Ja. Som ikke har... Det har ikke skjedd. Jeg ble tatt for et tyveri. Dømt for det tyveriet også? Eller? Nei, det tyveriet forsvant etter hvert. Det var jo ikke noe bevis. Jeg hadde jo aldri sett to jenter før. Vil dere ha en kort versjon av... Uskyldig dømt for det også? Ja, vil du ha en kort versjon av hendelsesforløpet her, så var jeg på et utested i Fredrikstad. Jeg tror vi må begynne på starten. Ja. Ferdig på utestedet, gikk over på kebabsjappa, sto i kø, fet kveld, nå blir det nasj, skulle kjøpe med tre pizzaer og masse halvannen liter med brus. Og stikker på nasj til broren min på Østsida i Fredrikstad. Plutselig så hopper den jente inn i køen og kliner til kompisen min i trinne. Jeg begynte å le, for jeg tenkte sånn, hva faen skjedde nå liksom? Men hun er jo etterfulgt av masse politifolk da, som drar tak i meg, drar tak i kompisen min, drar oss ut. Og vi blir tatt for et tyveri av en mobiltelefon da, tøm lommene, null stress, har ikke noen ting her. Og så begynner det å bli dårlig stemning, som hvor har dere hjem telefonen? Kompisen min begynner å bli hissig som faen. Han har jo nettopp blitt slått i trynet. Han hadde litt kutt på under øyet. Og så er det sånn, vi har ikke. Hør da, vi har ikke.
Så holdt igjen, pizzaen ferdig, spør om han kan gå inn og hente, for å høre nummeret mitt bli ropt opp. Politimannen svarer sånn, jeg ikke noe jævla pizzabud. Og så avslutter han da med å bortvise oss fra sentrum. Og så er det for, på hvilket grunnlag, vi har bare stått i kø. Og så på vei der, bort derfra da, så er det noen som har gått tilbake og sagt at jeg var hissig. Så de tok meg igjen, og så sa de da at jeg hadde sagt det. Jeg nekta. Du tør ikke å si det nå heller. Nei, jeg ble satt i Maja, kjørt ut av byen, hvor jeg er på vei, til arresten i Sarpsborg. Kommer et stykke, stopper på parkeringsplassen, liksom på langs Rålseveien til Sarpsborg da. Slipper meg ut, vil ha en tilståelse på mobiltelefonen. Starter og stopper. Jeg nekter jo, ikke sant? Ja. Og så avslutter han med å si, da ses vi i retten. Ja. En person møtte ikke opp i retten da. Det var han forbanna politimannen. Ja. Og så ble jeg dømt da. For, og det har aldri gjort. Kjempeproblem nå, hvis jeg vil inn i USA igjen. Ja. Sånn, i 7 år så er jo det et stress i livet mitt. Nå er jeg 3 år igjen da. Men det er... ja, hele tatueringen er liksom et resultat av det. Men jeg har mange jeg er glad i. Den her jeg tegner selv. Hva er det der for noe? Det er en tyrefekter som blir spiddet av... Oi. Det er en tyrefekter som blir spiddet av oksa. Ja, det er gøy. For jeg fant bare tyrefektere som spiddet oksa. Men jeg har liksom tatt fra... Alt er liksom elementer i livet da. Så det er en betydning bak... Det er sikkert cheesy, men for meg så betyr hver eneste en noe. Ja, ja, ja. Så jeg er jævlig glad å sitte og se på det ankeret. Sånn... Det, jeg bare digger fargekomboen. Ja, ja, ja. Det er veldig sånn klassisk traditional greier da. Ja, det er skinny, driter i så lenge det er old school. Ja. Så synes han alle tatueringene er fete. Men hva er betydningen av bak den flua? ADHD-diagnose. Ja. Plagsom. Det er, flue med rastafargene. Ja. Det er Sondre, kjære at det er Sondre som tatuerer meg. Ja, ja, ja. Så, nei, Sondre, nå mikser jeg Snorre Hansen. Han, det er bare han, klipper også til senere, jeg har ikke tenkt på det. Kjære til Snorre Hansen som tatuerer meg i Bergen. Så jeg drar til Bergen for tatueringene mine. Ja, det er gøy. Men nei, det er, ADHD er jo plagsomt for alle rundt deg, men ikke deg selv ofte. Ja. Så det er sånn jeg, nå må du roe ned, sånn, oppvokst med de kommentarene hele tiden. Ja, ja, ja. Og da, jeg vet jo hvordan det er hjemme med flue som bare... Setter seg på deg, få den bort. Setter seg den tilbake på deg, ja. Så. Og så legger du deg til å sove, og da kommer den inn i øra. Ja. Men, nei, det er vanskelig å velge ut en, altså. Men jeg tror da tar vi paragrafen. Ja, vi gjør det. Purken er skurken. Ja. La oss gå på det neste faste segmentet vi har, som er Fortell om en gang som holdt på å dø. Bro, jeg holdt på å dø, man. Er det isoboden? Jeg hører på den. Der har jeg holdt på å dø for et par sommer siden. Det er et stupebrett i Fredrikstad som jeg aldri har sjekket dybden på før. Har det et navn? Det ligger på Faratangen. Det er fjernet nå på grunn av det som skjedde med meg. Sær? Vi kom inn fra båttur, så vi liksom stupebrettet. Førstemann til å løpe og militærstupe fra det da. Jeg løper, hopper. Det er i sånn shaky film av kompisen min har gjort som følger etter meg. Jeg løper og hopper, jeg får ikke til militærstupe i helt tatt. Sånn 100% mageplask med hodet bare dippet litt ned. Bare kløyva hodet, slo ut tenna nede foran. Og så reiste jeg meg opp, så hadde jeg vann til litt over anklene. Så hadde jeg landet riktig der, jeg vet ikke om jeg hadde vært lam eller død eller hva det hadde vært, hvertfall. Men jeg guinea pigga, og det gikk så mageplaske redda meg. Å, fytte helvete. Den har liksom, den jeg tenkt på ofte. Sånn, kommet opp sånn, der kunne mye skje. Det var liksom akkurat når kona mi var på vei til å føde, og ja. Det var så mye som kunne gå dritt. Men, når vi spilte inn Skinny i Los Angeles, der har jeg to. Det er ikke sånn sinnssykt nær døden, men den ene var når vi var i Hollywood. Du vet jo, etter 12:00 på kvelden så er jo Hollywood... Det er gangster. Ja. Så der står det gjenger på nabolaget og selger mixtapene sine og sånn. Ja, det er ikke kødd. De skal du kjøpe uansett om du vil eller ikke. Ja, ja. Og kommer en sånn, dude, sjekk ut mixtapen min. Vi hadde blitt sinnssykt gode venner med en sånn security guard som var, han hadde jo våpen synlig. Og så en annen fyr som kjente han security guarden, som ikke det syns på at hadde noe våpen da. Det kommer en fyr bort, skal selge oss mixtapen sin.
de driver og sier til han sånn, no hustle, these are Norwegians, så... Ja, ja. Vi står og venter på en sånn sinnssyk, sånn en meter bred, eller en meter diameters pizza, som vi skulle dele med de nye homiesene våre, da. Og så sier jo Mikkel, som produsenten vår, sånn sinnssykt jovialt på norsk, bare sånn, åh, det er akkurat som på film, han skal selge mixtape. Ja. Og det ringte jo ikke bra i øret til han duden helt tatt, ja, ja. Så han snur og går, de folka bare sånn, vær forsiktig med å snakke norsk her, tok oss med, fikk pizzaen, gikk rundt i en sånn der, egentlig en parkeringsplass, med en sånn brennende tønne på, som det ikke er flammer i da, bare en tønne det har vært bål i, ja. Sette pizzaen vår oppå der. Plutselig kommer det en sånn gutt på 14-15 år, kledd helt i rødt, og bare går forbi, tar sånn halvannet minutt, så går han tilbake, og så begynner de folka sånn, dere må bestille Uber. Ja. Og så sier de sånn, vi vet ikke om det er til dere, men han der ser ut som en sånn scout, en liten kid som bare går og leter etter dere. Og da begynte jo han, duden som, de var så laid back, og bare sånn, don't worry guys, I'm strapping, ja. Og var helt der. Vi skjønte jo ikke alvoret, til det plutselig kommer to stykk til med røde joggesko, buksa langt nede, og begynner å rope oppover i gata. Da er Uberen vår 3 minutter unna. Ja. De gutta begynner å stresse, han security guarden begynner liksom sånn der på radioen, at det er bare noe som skjer, det er en energi der som du ikke vil være med på. Og så er vi er jo fra lille Norge, vi er ikke vant til sånn der at folk faktisk tar seg nær av litt latter eller sånn. Ja. Vi kom oss ut av det, men det nå har jeg tenkt mye på sånn, jeg lurer på hva som hadde skjedd hvis vi hadde blitt, hadde vi måtte beine. Jo, det sa han igjen også. If they come before your Uber gets here, ja. You just fucking run. Ja. Sånn, the leg på fot. Og så en siste. Ja, ja, ja. Kan jeg ta en siste? Ja, ja, vi har snakket om alle de her historiene, men kjør på. Vi kjørte til... Det her er som å ha Kenneth Engelbretten tilbake igjen her. Ja, men det er også, nå får Skinny selv litt, ikke sant? Ja, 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 ja. Men vi dro til Vegas for å filme at Skinny skulle ta seg ferie og hadde leid seg svitt. Det er jo kors og stearinslys og sånn, så jævlig mange punkter langs veien. Det er jo mye bilulykker på den strekningen, fordi du ligger jo og kruser i 140, og plutselig så er det full stopp på E6, da alt har stoppet opp foran deg. Vi kjører hjem fra Vegas, det er midt på dagen, kjører forbi en sånn stor sånn reklame, sånn billboard, som det står «Got DUI», og så hvilken advokat du skal ringe hvis du har fyllekjørt, eller kjørt i narkopåvirket tilstand, eller hva som helst da. Og vi sitter jo i bilen 7 stykk da, med... Mathias bakerst og fremover liksom, og alle sitter og ser på det skiltet, og så hører du sidetrynet, en som heter Magnus, som sitter foran ved siden av sjåføren, bare sånn stopp, og alle vi bare sånn, fy faen, det er så sykt at du kan bestille advokat for å få deg ut av problemer, sånn, det hadde ikke skjedd hjemme og sånn, og så plutselig blir det bare sånn, stopp! Så du ser fremover, sjåføren bare hiver seg på bremsen, det piper i hjulet liksom, og så må vi svinge ut på shoulderen da, så den der veiskulderen, ja. For å unngå at trafikken står helt bom. Og det tror jeg kanskje, det er, da hadde vi wipet ut hele Skinny. Hele teamet. Da hadde det aldri kommet noe på YouTube. Uff. Da hadde ingen visst hvem vi var. Men den var så sinnssykt close. Ja, det er sykt, ass. Og det er derfor ikke vi har sånne distraksjoner langs veien i Norge, tror jeg. Ja. Sånn, nettopp av den grunnen. Her kan du se et Mac-en-skilt, og så bare bort igjen. Sånn, vi skulle stoppe på Mac-en. Ja. Men det tar ikke livet deg hvis alle sitter sånn A-M-C-D-O-N-A, eller? Ja, men også er det liksom sånn der, de billboards er sånn, det er en A4-side med tekst, liksom. Og ja. Og begynner å lese, og det tar 25 sekunder å lese det, ikke sant? Med noen stjerne under, no refundable. Og så blir det bare mindre og mindre tekst, og myser litt. Og. Ja, men der holdt reklame 100% på å knerte oss hele gjengen. Ja. Og da hadde vi sikkert knertet de bilene foran oss og sånn, en gjeng med nordmenn i 140. Ja. Jeg har holdt på å dæve på den veien til Vegas selv, jeg. Du har det, ja? Ja. Men andre veien, fra Los Angeles til Vegas. Mm. Altså hadde jeg... Jeg kjørte alene. Og så hadde jeg en sånn sportsbil. Og så hadde jeg bare satt den på... Kruskontroll. Ja, du satt å kruse det. Så den lå liksom på 80 eller 85 miles, eller noe sånt. Det er litt for mye, da. Mhm. Og så var det, satt sikkert i 2 timer, det var helt rett frem.
Og jeg hørte på musikk, satt og sang og bare koset meg. Skulle tre dager til Vega og spille poker og surre med guttene. Og, og så var det en sånn liten sånn, ikke en bakketopp engang, det var bare en sånn liten sånn oppovergreie. Og rett på andre siden av den, så at du kunne liksom ikke se hva som var over der. Mm. Men veien har jo gått rett frem i to timer, så du antar jo bare at det her er jo det samme som alltid. Ja. Men der er det en ganske brå sving til høyre. Ah. Så at når jeg kommer opp på den greia, så bare, fy til helvete. Og så når jeg skal legge over, så har jeg kommet så langt ut at bakdekket, for det er jo bakhjulstrekk på de amerikanske bilene, for de mener jo at det er jo bedre. Ja. Så bakdekket er på den der hvite eller gule stripa, ikke sant? Jeg husker ikke hva som er utover til Vegas, men den er jo på den der stripa, så jeg får skrens på bilen. Så jeg ender opp med en sånn der skurt, og så over i det andre feltet, for da er det to felt gående utover. Ja. Og i det andre feltet så ligger det sånn til lastebildekk, gummin på et lastebildekk. Så jeg liksom holder på å kjøre ut, og så når jeg kontrer så ligger jeg i det andre feltet. Og så kommer det lastebildekk, og da kan jeg ikke gjøre noen ting lenger, så jeg må bare kjøre den der, ja ja. Så jeg bare lukker øya og bare holder pust, og så bare, og det bare går, det hører at det bare tar med seg noen ting under bilen, og så bare forsvinner ut på andre siden, og så er det liksom sånn, ah, ok, det gikk fint. Og så av med den der kruttkontrollen, av med musikken, ja. Ned til 60 miles, ned med vinduene, puste med magen, og fy fader, altså, det er sånn der, hvis du ikke har vært i dårlig trafikk før, altså, og så drar du til Los Angeles, fy til helvete. Ja, og tenkte at vi begge har holdt på å dø på samme vei, og med alle de som satt i bilen med meg da, ja. Så når du kjører den ruta og ser alle korsene sånn langs veien, ja. Du skulle jo tro det var, så er det noen endringer man kan gjøre for at ikke så mange skal holde på å ryke der. Ja. For vi tenkte sånn, den veien her er ulykkesutsatt. Det visste vi før vi dro. Og vi snakket om det sånn, tenk så sykt hvis det skulle skjedde noe. Men samtidig så tenker man sånn, det skjer ikke. Nei. Skjønner jeg, venner? Og så når det holder på å skje, så får du sånn, sitte stille i bilen. Det blir helt rolig en stund. Sånn, ingen har lyst til å være den første som bare, wow, det var nærmere. Og så har du fått liv i gave også, ikke sant? Ja, ja. Så det er litt sånn der, det er en liten stund etterpå. Så, først er det litt flaut. Ja. For at det er liksom man tenker at når du er i en ulykke så kommer du til å være da kommer du til å være sånn der Fast and Furious greier, ikke sant? Yeah. Du er helt rå til å kjøre, men det er ikke sånn, det er dritflaut, og hvis du krasjer så er det enda flauere. Yeah. Og så etterpå, når det går litt rann tid, så har du fått liv i gave. Og da, da kjører du med glise, og bare fy fader, det er helt flott. Skal tre dager til Vegas. I dag skal jeg kose meg liksom, fy fader, altså, nå skal jeg leve livet. Ja, da forsvinner i hvert fall de tankene hvis man skal trekke kortet på noe eller sånn. Da er det bare sånn, det her kan bli siste maten jeg spiser. Ja, ja, ja. Så tilfeldig er livet. Om jeg skal ha dessert, ja. Ja, hvis faen skal jeg ha dessert. Det er klart jeg skal ha det. Om jeg skal ha en til, ja. Ja, kjør på. Nei, det er vilt. Nå, sorry at jeg dro ut så mange. Jeg tok tre nær døden, men det er alle tre jeg har, da. Det er de tre gangene som jeg føler at jeg har vært på kanten med livet. Ja, ja. Og så heldigvis har det gått bra hver gang. Hvordan skulle du ønske at du dør? Helt stille og rolig i søvnet. Sånn, ikke at jeg får noe tid til å tenke på det, ikke tid til å savne noen. Jeg tror jo at døden er jo kjipest for dem som blir sittende igjen. Ja, ja. Og det er jo tanken her, det er derfor jeg har så voldsomt flyskrekk også. Fordi hver gang jeg skal ut og fly, så tenker jeg, hvis noe skulle skje meg nå, så sitter hele familien igjen. Ja. Så jeg har bare ikke lyst til å ha noe tid til å forberede meg på det, fordi da går jeg smooth, egotanke, og så blir det problemet til alle som sitter igjen. Jeg skjønner hva du mener, for det er langt, den der veien ned til bakken, den er jævlig lang. Ja, ja. Så du rekker liksom å ha den der praten med alle rundt, og bare, wow, grining, og... Ja, det er lurt på, fordi nå som det er sånn YouTube-tid og alt kommer på VGTV og sånn, så har du jo sett mye fra innsiden av fly, og folk prater jo ikke sammen, folk bare sitter og skriker og griner, hver for seg. Ja. Jeg har ikke lyst til å være med på det. Det er helt nydelig. Det er liksom, ta og hold noen i handen, hvertfall. Ja, ja. Og de maskene kommer dinglende ned, og... Ja, og jeg har lært meg nå... Å fly ut, jeg hadde en periode sånn, rett etter jeg fikk barn og sånn, som jeg måtte ha Sobril for å fly. Ja. Men nå er jeg på vei tilbake til å bare sitte og ta det. Sånn, det her er ikke noe fett, men bare sitte og ta det imot, fordi folk lettere å lande hele tiden. Ja, og tida går jo, det er jo bare, du sitter jo bare og så teller ned tida, liksom, så du lander. Ja. Fan, jeg var på en flight en gang, hvor at, det her er ikke noe, det er ikke noe trigger warning, liksom. Men jeg var på en flight en gang, hvor det var en kis som satt ved siden av meg, som hadde, jeg tror han hadde flyskrekk, jeg håper det var det som var gærent med han. Ja. For vi satt Los Angeles til Gardermoen, et strekk, og jeg satt her, og så var det midtgangen, og så satt han her, og han satt og kikket på den skjermen, den var ikke på, han satt og kikket på den skjermen, i 10,5 timer.
Det var alt han gjorde. Shit. Han satt sånn og kikket på meg skjermen 10,5 timer. Da har han ikke fett inn i det. Jeg ganske sikker på at han spiste ikke engang. Han gjorde bare det, bare satt sånn, kikket på meg skjermen, og den var bare svart, liksom. Ja. Oh, men det så det finnes flyskrekk, og så finnes det hva enn det var han hadde ja. For når du sa. Men Brøtstad, han knasket sobril, for har du gjort det og fløyet før? Nei, jeg hadde knasket sobril, eller? Nei, det jo egentlig ikke noe vits, men jeg satt jo og så på komediefilm, det var faktisk motsatt vei fra Gardermoen til LA. Ja. Og satt og så på filmer. Uansett hva som hadde skjedd i den filmen, så følelsesregisteret ditt er bare helt kappa. Oh, ja. Det er ikke noe bånd, ikke noe topp. Ja, ja. Sitter og ser en komediefilm, så bare sånn, ja, smooth, den gikk over. Sette på en ny film, ok. Helt det samme skjer inni meg. Schindlers liste, ja, samme del liksom. Jeg er ikke redd for noe, men så begynte jeg å lese på det pakningsvedlegget på sobril, fordi det hjalp meg helt sykt med å fly. Men så er det jo så mange bivirkninger som er mulig, det er sånn der fare for hjertestans og... Så bare sånn, ok, så liten sjansen her for at du styrter i flyulykke da. Ja. Så er det mye verre å være han som får hjerteinfarkt eller blodpropp på fly. Ja, fordi du har måttet ta sobril. Ja, så du dever uansett, og ja. Alle andre på fly overlever. Ja. Fy faen, den er kjip, ass. Jeg har strevd med, det er den jeg har strevd mest med, og det er det kjipeste, for jeg synes det er så fett å se verden og oppleve nye ting hele tiden. Ja, ja. Sånn, og helgeturer til Amster eller København, dra ut og gjøre noe i stedet for å bruke alle pengene på fylla i Oslo. Jeg er helt enig, ass. Så jeg trosser det hele tiden. Men det er også jævlig mange ganger jeg har snudd ved gate, og bare det flyet går jeg ikke på, og så ja. Drar jeg hjem igjen. Ja, ja. Har det hendt at det flyet har krasjet? Nei, aldri. Nei. Men det hadde vært gøy hvis det hadde gjort det. Ja, hvis du bare, ah, jeg har en dårlig følelse, ass. Det her gidder jeg ikke, og så bare, brunn, og så er, og dør alle. Men det var en gang på Flesland, jeg hadde så dårlig følelse på at det flyet skal komme seg fra Bergen til Oslo. Ja. Så jeg holdt på å begynne å si til folk ved gate, sånn, ikke gå på det flyet her. Og det, jeg er jævlig glad, jeg klarte å, den indre stemmen liksom sånn, ikke gjør det, bare ja. Ikke gjør det. Ja. Men det er jo... De flightene der er jo de verste flightene. Ja. De små videre propellflyene. Ja. Og du sitter sånn innom Sogndal. I tre kvarter, liksom. Har du landet i crosswind før? Ja. For da flyr du jo inn sidelengs, og så sitter du og ser ut av ruta ja. At rullebanen kommer mot deg. Ja. Men det jeg snakker om Amsterdam, Schiphol er jo legendarisk. Det er det ikke Schiphol da? Det blåser så jævlig. Jo, så der er det sånn, landing. Det er sidelander. Alt er jo sidelandinger. Ja. Det er ingen som har landet riktig på Schiphol før, liksom. Ja, de er vonde, ass. La meg se om hva er Norges beste rapper? Jeg er Onkel P-fan da. Ja. Så jeg tekster og alt. Digger det helt sykt. Jeg digger altså eller jeg digger jo tekstene til Sesinando uansett. Men jeg synes de uansett hva da? Nei, uansett liksom, jeg synes ikke alt han gir ut er hiphop lenger. Åja, sånn ja. Ja, men teksten hans synes jeg er dritfet. Det er alltid noe som du kan sitte og tenke, og det betyr det, og det betyr det. Ja, ja, ja. Men jeg tror det er det siste han sier på Hvem faen 2. Ja. Med hakker råd til kokaina, så du danser Macarena. Ja, det er gøy. Ja, da var jo ikke han eldre enn sånn 17... Ja, ja. 17-18. Ja. Men da husker jeg sånn, oh shit, han er... Det er ny, og det han sier er flammer, da. Ja, ja. Er du gæren? Jeg er jo fra det skis-TV-miljøet, ikke sant? Ja. Så jeg husker jo når han begynte å være med å battle og sånn. For han var jo liksom, da var han jo kanskje 15-16 eller noe sånt nå. Og han var bare drittung liksom. Ja. Og kom inn, og så var det sånn, jeg tror han vant ganske klart første battlen sin. Og det var mot kanskje, var det Snikende Fiko kanskje? Ja, jeg tror han først var mot Snikende Fiso. Ja, Snikende Fiso. Jeg tror det var det, og da var det liksom sånn, for han var jo veteran, ikke sant? Han hadde gjort det lenge, i mange, mange, mange år. Ja. Og var ganske, for en ting er jo liksom å vite at du kan skrive en battletekst. Mm. En annen ting er jo å liksom memorisere det, og liksom kunne det. Og så er det jo, du skal framføre det, kanskje ja. På... utsolgt blå, mot en annen key, så du har ett forsøk, yeah. Og hvis du fucker opp, så bare, ok, det er blåst fra, du må liksom øve i flere måneder, da, for å gjøre noe bare en eneste gang, nå yeah. Aldri igjen, liksom. Men Sesinando gjorde litt dritbra, så han kom inn og knuste. Og... Man har alltid vært sulten av, jeg jobbet litt med han da han var sånn veldig tidlig i tenårene og sånn, og da han sneik seg jo inn på Memphis på Løkka for å holde gigs og sånn, han var ikke gammel nok til å være der, men han... Ja, men vi ville bare rappe han, og bøffe noen møbler. Nei, mener... men faen, han ikke bøffet litt møbler, da. Men han fikk hate på... Jeg husker han fikk hate på... Før Hvem faen 2 kom ut. Mm. Hvorfor har Jonny Onkel P tatt med han, og... Mm.
Og da husker jeg at jeg tenkte på det sånn, det er, shit, det er sykt å hate på noe sånn, hvis de har tatt med, så er det jo en grunn. Mm. Så, og det er så tydelig at han var jo så, jeg vet ikke, nå var ikke jeg inne i alt som var hiphop på den tiden, men jeg føler at han var en av de, liksom, de største stjernene på himmelen. Ja. Sånn up and coming. Jeg tror nok at, at Johnny Onkel P så hva det var han hadde i seg, for det hadde han med på det unge pistolegreiene også. Mm. Så det var ikke som om de bare hadde, at de bare hadde liksom en key som bare sendte et vers over, liksom da, og de la det på en bit, de hadde jo samarbeid, liksom. Mm. Men jeg tror kanskje at det var litt sånn, for at de var jo også i den posisjonen selv, hvor at når Johnny Onkel P kom inn i rap-verden, så var det liksom, de gamle gutta var ikke sånn dritgira på det greiene der, og så gjorde de tungtvann-EP-en, påfyll-EP-en, og som Tungtvann sier sånn, de her er dritfete. Da er det sånn, ok, da yeah. kan, det kan du ikke si noe på. Da er det greit, liksom. Kom igjen, da har man liksom allmenn aksept, da. Yeah. Så jeg tror kanskje de gjorde litt det samme for Cezinando. At når de sa, her er han nye guttungen, han er fet, liksom. Så da må folk bare si sånn, ok. Yeah, da må vi bare høre på dere, liksom. Yeah. Vi får bare regne med det. Men jeg tror ikke det var så mange som hadde sett for seg den karrieren som han kom til å ha etterpå, da. Med liksom... håper du har plassgreiene og sånn. Det er jo sånne hits som det. Jeg vet ikke tallet, men jeg vil tippe at den håper du har plasslåten kanskje fort kan konkurrere mot liksom, Onkel P sine største hits. Ja, ja. Hvis du skal måle en låt mot en låt. Kanskje ikke Styggen på ryggen, men kanskje veldig mye av det andre. Liksom. Ja. Så de var flinke da, til å liksom, bane vei for han kiden. Da. Ja, for det er jeg er veldig glad i sjangeren hiphop og hører på mye forskjellig, men på Onkel P så er det jo først og fremst med slekta, som det har jeg hørt i hjel. Sånn, det går fortsatt på repeat i bilen nå. Men det er jo trommisen i meg da, som synes det er så jævlig fett at det er et helt liveband. Ja, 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 og trommisen er jævlig flink, og er det ikke han der manboy som er trommis i slekta? Jo. Jo, det er det. Så, han er jo, så det er svaret ditt fra i sted. I hvilket band du har lyst til å spille trommer i? Ja, fy faen. Svaret er slekta. Ja. Yes, da fikk vi runde av det. Ok, la oss ta et spørsmål til før vi tar det siste spørsmålet. Hva er den morsomste spilljobben du har hatt? Og som skinny? For eksempel. Ja. Jeg har sett noen sånne videoer hvor det er ganske bra crowds og sånn. Ja, det er ufortjent, vet du. Ja, men det er gøy det da. Ja, men jeg, det har jeg tenkt på, sånn, tenk alle som jobber i mange år, og så kommer jeg og skal varme opp for, jeg varmer opp for Hagle, det er jo sinnssykt, hva heter det, to motpoler i musikkverden der, sånn når folk står og venter på at Hagle skal komme ut, og så der er jo, de er jo skinny fans. Ja, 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 selvfølgelig. Fra tidligere. Ja. Så de, André også er jo fra Skis TV i verden, så vi kjenner jo André. Ja, ikke sant? Og André, jeg bare sendte en melding til André, sånn, for da skulle vi egentlig gjøre en oppvarming for 06 Boys her i Oslo. Den ble avblåst, så var det liksom dagen før Hagle skulle ha konsert i Moss. Sendte jeg en melding, her kan Skinny varme opp for dere i morgen. Ja, det er gøy. Og så bare, ja, Sef, jeg må bare ta noen telefoner og sjekke om det går i orden. Ja, ja. Det gikk i orden, så gå på scenen i Moss. Alle som står der liksom i felleskjøpedresser og venter på at Hagle skal komme ut, så kommer Skinny i pelskåpe, bling, med Hype Man, bare straight from LA. Og så ut der og bare stå og ta imot sånn, fuck deg Skinny. Hater deg. Første to radene var to guttegjenger, de holdt ikke kjeft. Det var, skulle bare fram hvor mye de hatet. I begynnelsen så funket in-earsa mine bra, så jeg hørte jo ingen til publikum, jeg hørte jo bare låta jeg skal synge med på. Så begynte høyre øret mitt å fucke, så jeg måtte ta ut proppen da, for å prøve å få mest mulig lyd inn fra salen. Det ble bare overdøvet av fuck deg, det er ræva. Og jeg gjorde det, og så hadde jeg egentlig tenkt da, gå i garderoben etterpå, skifte, komme ut, få med meg hele Hagle. Turte ikke, ass. Nei. Jeg satt backstage gjennom hele Hagle-konserten, åpnet døra litt innimellom for å høre noen låter, men jeg turte ikke gå ut i publikum. Ja. Men kunne du ha liksom, kunne du ha tatt på deg noen helt vanlige streite klær, og så vært liksom, gått helt anonymt ut i den crowden etterpå? Det var det jeg hadde lyst til. Ja, ja. Men jeg bare tenkte sånn, fordi
Ja, hvis jeg skulle blitt gjenkjent på trynet, sånn, ja. Klestilen min og klestilen til Skinny, ja. Det er forskjell liksom, men ja, det er ikke sånn helt sinnssykt. Hvis jeg hadde kommet ut i det her, så kunne de like gjerne trodd sånn, ok, nå har det bare skiftet av seg stageantrekket sitt. Ja. Så, nei, jeg bare hadde ikke baller nok til å gjøre det, rett og slett. Men det, og så spilte jeg på hjemmebane på Månefestivalen, på Hippo på Månen. Ja, ja, ja. Det var sykt fett, fordi der er det så mye... Nå i år? Nei, ikke i år. Da var jeg bare som publikum, men i året før korona, 2019. Ja. Det var dritfett, for da var jeg på hjemmebane. Kom... Liksom hele, det fylte seg opp før Skinny skulle på da. Ja, ja, ja. Og uansett hvor jeg så, så var det kjent folk. Den kjenner jeg, den kjenner jeg. Ja, det er fedt. Ja, da var det jævlig gøy. Og så gikk det rett over en sinnssyk fest etterpå med Wyclef Jean og... Der? Ja, så Wyclef Jean på hovedscenen. Og så inn der og bare drikke. Så det var rumpa for Wyclef Jean? Nei. De, ja, to si forskjellige scener. Si ja, vi kan si det. Sånn, det var mange som gikk videre med sinnssyk god stemning fra Skinny rett på Wyclef Jean. Sånn sett så varmer jeg opp for den. Ja, det er bra. Men jeg vil ikke si det i forhold til de som faktisk sto inne og ga sjela for å varme opp for den. Men det husker jeg ikke hvem var akkurat nå. Nei, var... men de fleste husker sikkert at du gjorde det. Ja, ja. Nei, det var dritfett. Jeg håper hvis Skinny har noen ambisjoner, så er det å spille mest mulig på hjemmebane. Altså. Ja, det er det. Ja, for det. Og det å gå live er dritgøy. Ja, ja, ja. Da glemmer jeg litt at Skinny er en karakter. Da takker jeg. Ja, ja. Da er jeg bare opp og være med og lage så mye liv jeg klarer på de to låtene Skinny har. Ja, ja, ja. Så skal vi se nå utover høsten om det, vi får bygd på det låterepertoaret litt. Ja, ja. Men da, det er viktig. Hva hadde vært drømmesamarbeidet til Norge? Det hadde vært... Balenciaga? Nei, ikke... Det tror jeg ikke. Jeg tror hvis jeg kunne fått muligheten til å gjøre noe med de jeg så opp til som kid, da. Penjakke. Det vet jeg ikke kommer til å skje. Der er det å se ubåt med Skinny. Det har vært dritfett. Ja, men det tror jeg ikke vi er på samme vibber. Men... jeg tror det er vanskelig å gjøre et penjakke-reunion-prosjekt. Ja. Det uten ja, deg til og med. Ja, det tror jeg. De gjorde jo det på... Var det John Dee, eller? Ja. Det var dritfett. Ja, ja. Da var jeg der begge dagene. Da var jeg som fotograf, da. Ja, ja. Men det var sykt fett. Og så... Nei, egentlig bare... De gutta som man er oppvokst med å se i... Jeg har til og med gjort noe med... Spektakel, hva heter han igjen da? Gunnar Greve. Gunnar Greve, ja. Skinnybokka. Ja. Nei, jeg vet ikke. Vil du ha Gunnar Greve som manager? Jeg tror jeg hadde fått mye spillejobber da, men jeg vet ikke. Skinny vil liksom gjøre litt sin egen greie. Jeg tror han også er veldig bestemt på ting, så ja. Jeg ville heller egentlig... Hvis jeg kunne hatt Onkel P som manager. Det hadde vært gøy. Hvertfall nå, hvertfall liksom 2022 Onkel P, ja. Med mansion ut på Nesodden, og Porsche og Rolex, og den Onkel P. Og ikke skattesmell lenger. Det hadde vært det gøyeste. Ja, nei, det er det. Og så er det jo gamle Carpe Diem. Ja. Når låtene var sånn rent rim og, ja. Rim og rap. Og a cappeller. Ja, akapeller, ja. Sånn, dem ville jeg lagde låt med. Ja, det hadde vært gøy. Vi spilte masse med Carpe Diem. Jeg også var i en rapgruppe, men det var en ekte rapgruppe. Men det også var mye kødd, det der også. Og da pleide vi å spille gigs, sånn at vi spilte veldig mye av de samme plassene som Carpe spilte. Så vi spilte sånn gjerne før eller etter Carpe. Ikke sånn at de varma for oss hvis vi spilte etter de, men at det var sånn der, vi spilte på en festival, så var det sånn, 10 rapgrupper som spilte før det egentlig begynte å komme folk, ikke sant? Og da var det sånn, vi spilte, Carpe spilte og alt det der. Men du kunne se, allerede da, så kunne du se at det Carpe gjorde, det var noe annet enn det alle de andre kidsa gjorde, liksom. De hadde den der, de hadde en plan, og du så de hadde øvd inn, liksom, de hadde øvd inn scenershow, sånn, det var bare de to, liksom, men det var sånn der, hvis en og han sier sånn, så bare, du vet, du så det var liksom planlagt, og det var sånn overganger mellom sangene, og det var liksom... Det var så pro det kunne bli, med 0 kroner, liksom. Ja. Men det, akkurat som du kunne se på Cezinando, når han var 15, at det kom til å bli noe, så kunne du se på Carpe da, at det er et tidsspørsmål, liksom. Ja, men Carpe står i det, det er, jeg vet ikke hvor lenge de har holdt på. Det er jævlig vanskelig å stå i det når du tjener 25 millioner i året på det, liksom. Ja, men sånn der, det å skal inn og fornye seg, og sånn, så det, mange hadde liksom vært Carpe Diem, når det ga seg. Ikke tenkt på å rebrande til Carpe og lage en ny type musikk, liksom. Mm. For det synes jeg er veldig
trist med når vi snakker om Cezinando. Mm. At jeg bare venter på, skal finne musikklinjen tilbake. Det er det som er fett. Og det var kult å høre når han kom med noe nytt og sånn. Mm. Og nå så er det bare sånn kjempelang pause. Plutselig er han fremme i media med noe helt annet. Men så plutselig så spiller han litt konserter nå da. Ja, det er, men jeg skulle ønske bare alle dem som, at alle bare fortsetter å grinde. Jeg vet ikke hva jeg skal si, at ikke vanskelig. Det forsvant noen hele tiden. Men ofte så er det sånn at du gjør en ting på egen hånd da, med ditt team, og det er god stemning, og så gjør du noe, så bare det du gjør er litt eget og unikt, og så hitter det, og så blir det sånn der kjempekommersiell suksess, og så har du et team plutselig, og så kommer alle de fra Universal, og alle de fra artistpartner, som alle de er folka, så sier de, det her er dritbra, nå må du bare levere en hit. Så 3. september så kommer neste singeren din, så du skal i studio til mandag, og så ordner dere det, og så kommer det, og så, ikke sant, så har de overtatt hele greiene. Ja. Og så lager du noe, så er det sånn, ja, det her funker kanskje, men du må også huske på at det er mye folk over 40 som hører på musikken din nå, så du må, ikke sant, altså plutselig er du fanget i, jeg har kompiser som har vært fanget i det løpet der. Ja. Så plutselig så er det sånn, det du lager er ikke din musikk lenger. Nei, det tror jeg. Og så prøver du å please alle de her folka. Og så, samtidig som man gjør det, så er det jo liksom, det er ikke som karriere, de bare går bedre og bedre, jo flere folk som blander seg inn i hva du gjør, heller liksom. Nei. Det er slutt så bare, nei. Ja, så vet jeg at det forsvinner mye spillemuligheter, så fort man kommer inn og ikke kan bestemme selv, sånn møte opp pro bono. Ja. Bare for å fortelle at du lager noe og er der. Ja, ja. Men det må være et honorar som er stort nok til å dekke for management og deg selv. Ja. Så de sier jo nei på vegne av artister da, fordi de ikke når opp. Ja, ja. Det var og spilte live på Universal-festen nå i sommer. Ja, ja. Hijacka fikk sisteplassen der. Og Tix snudde ryggen til. Og, ja, ja. Så, men der merket jeg, det er jo et helt annet type party å dra på da. Med, ja, jeg vet ikke hva jeg skal, for jeg er jo ikke inne i det egentlig. Men jeg merker jo hvordan folk da sette på seg trippelt så hyggelig hvis du skal på scenen, uten å ha hørt Skinny før. Ja, det er så, gøy. Ja, jeg skal på scenen til slutt, og er en dusj, og så fortsatt svarer folk deg hyggelig. Det er sykt. Ja, det er sykt. Da er det sånn, egentlig så skal du ville dra til den personen som står og snakker med deg nå. Men det kommer ikke fordi at du er en artist. Men sånn er det jævlig mye av den industrien, er jo sånn da. Det er jo jævlig mange som er douches, både i film- og musikkindustrien. Ja. Og spesielt når man kommer litt høyt opp, så er det jo, har det jo folk som bare har laget seg en karriere på å bare være doucheste av det doucheste, liksom. Ja, ja. Men vet du, faen, jeg føler hele det Universal-huset er litt sånn... Det er liksom, når du kommer inn i huset, så er det sånn, det er laget for å... Det kan være ingen mennesker der, da. Og så tenker du sånn, wow, dette her er imponerende på en måte. De her må være flinke. Mm. Men du vet jo ingenting om de folka enda. Nei, sånn er det. Du bare kommer inn og så bare, fytt i helvete, det er liksom... Må det være så... Jeg vet ikke, faen. Jeg føler det er sånn, nesten sånn, litt sånn Donald Trump-greia. Ja, sånn praktfullt. Det liksom drar på så jævlig at du bare... Du må bli imponert, da. Ja. Men nå kan ikke Skinny sitte her og snakke ned om noen. Fordi hvis dere vil signe meg i Universal. Neida, jeg snakker ikke ned om Universal. Nei, men jeg skjønner hele greia. Jeg synes det, fordi sånn er det jo med meg. Jeg sitter jo og har lyst til å lage ting og sånn støtt og stadig. Ja, ja. Og det er sykt mange nei du får før noen kikker på en idé. Ja. Sykt mange ideer man kan begynne på og sånn, som blir skrinlagt etter hvert. Ja. Og så er det sykt mye sånn som går på eget hode da. Sånn som det garantert er helt likt i musikken. At du begynner på noe, så kommer tvilen, og så skrinlegger du det selv før det har vært innom et annet hode, eller innom å drøfte med noen. Men det er, det er jo det som er så fett med sånn som vi kan holde på nå, da. Vi kommer og tar en prat. Ja, ja. At vi er flere liksom, som driver med det samme og har lyst til å skape og sånn. Og da, det er jo flaut, for grunnen til at jeg har vært på Universal huset er jo fordi jeg ble invitert for å gjøre en podcast og være gjest på en podcast der. Og så disser jeg huset. Så jeg mener ikke å disse huset, jeg mener bare at det er liksom det er for bra, hvis du skjønner. Det er, det er clean. Det er for mye greier. Jeg bare, nei, da faen, jeg tar tilbake alt. Klepp bort det der. Nei. Jeg vil tilbake igjen, ok? Det var mye bedre med Suge Knight-tidene, er det det? Alt er bedre før. Suge Knight-tidene, ja. Ok, la oss kjøre det siste faste segmentet, som er nytt fra denne episoden. Det heter Hjelp meg. Og det er et segment hvor lytterne har sendt inn ting som de trenger hjelp til. Hjelp meg, bro, jeg trenger hjelp! Så, jeg har fått en del spørsmål, men noe av det er sånn,
er sånn dilemma, sånn som du får sånn der tulledilemma, som om det var et kortspill, liksom? Eller, så jeg vet ikke om vi skal gjøre, skal vi hjelpe noen med liksom forholdsproblemer, eller skal vi velge sånn der, vil du fly eller være usynlig spørsmål? Jeg med på det folk vil ha hjelp til, ass. Ok, skal vi ta ett av hver? Mm. Ok, så det her fra Johnny Bayer. Alle Johnny Bayer. Hallo. Ville du valgt å fly eller bli usynlig? Jeg hadde valgt å fly. Hadde det? Ja. Så han med flyskrek. Ja, men da har jeg full kontroll selv. Ja, da har jeg 100% kontroll selv. Ja, ja. Så jeg 100% hadde valgt det. Johnny Bayer, er det han stand-up-komikeren? Ja. Ja, han rå, da. Han var dritfett, Fett dilemma. Apropos musikk, han har jo din show med Johnny-greiene, hvis du har sett det. Det gøy. Men det første jeg tenker er det noen som egentlig har lyst til å bli usynlig? Eller er ikke det en sånn creeper-egenskap? Jo, det var det jeg tenkte med en gang. Når annet kan man bruke den i jentegarderoben, liksom? Ja. Ingen andre steder i livet. Jo, du kan bruke det mye. Altså, se for deg, du er i en eller annen sånn halvskip situasjon, da, så har du ikke lyst til å være der. Så er du usynlig, ja. Så kan du bare stikke, liksom. Da kan jeg bare fly av gårde! Ikke hvis du er inne, nedi, du er støkk på det villa, liksom. Du kan ikke fly. Ja, men da sier jeg bare... Hva sa du? Hæ? Da tar jeg kompisen min ropte på meg, og bare... Altså, ja, det er... Ja, men jeg tenkte med en gang creeper ja. På å være usynlig. Når du sier det nå, så skjønner jeg det er noen situasjoner der jeg garantert skulle ønske jeg enten kunne synke jorda, eller hadde jeg kunne vært usynlig, så hadde jeg gjort det. Ja. På butikken, du er blakk. Da kan du bare hente hva du vil, for det er ingen som ser deg, så bare flyr det ting rundt i butikken. Ja. Men så er det alt den hverdagsgreia med å kunne fly, da. Sånn, jeg kunne fløyet hit i stad. Ja. Kan fly hjem igjen og hente noe hvis jeg har glemt noe. Men hva hvis du kan fly, men du kan bare fly like fort som du klarer å løpe til vanlig? Å, det er kjipt det. Fy faen, ass. Bruker 8 timer til Oslo, liksom, ja, ja. Og flyter. Ja, blir man sliten av å fly, hvis man kan fly? Tror du det? Nei, det kan jeg ikke se på meg. Det kan jeg ikke se på meg. Det er noe slitsomt i det hele tatt. Men hvis det var treigt... Så du kan fly til Los Angeles da, men det har tatt 12 måneder. Da skal du være dedikert. Ja, når du sier det sånn, så nei, det var vanskelig. La oss ta et siste. Jeg må bare krysse oss, ikke jeg begynner å spørre om det her senere. Hva hvis du tar det her er litt seriøst da. Hør på det her, spør vi 89. Jeg sier, jeg sliter med å få følelser med de jeg dealer med, typ forhold. Er jeg bare iskall? Har folk sagt at de vil være anonyme og sånn? Bare sånn... Ja, de som ville være anonyme har sagt at de ville være det. Ok, ja. Eller så du ikke blåste noen da, liksom? Nei, jeg vet da faen, det er hva det er. Det er hva det er. Hvis du skal være helt anonym, så da kan du ikke spørre fremmede på internett om hjelp. Det går jo faen ikke. Ok, hva var spørsmålet igjen? Ja, det har jeg glemt det. Det var noe forholdsmål. Ja, jeg sliter med å få følelser fordi han dealer med. Ja. Eller var det han? Jeg vet ikke. Men da tror jeg bare du har truffet feil pers. Ja. Forløpig. Eller hva hvis du bare er liksom... Følelsesmessig utilgjengelig, liksom. Ja, for at hvis, if you don't love yourself, yeah. How are you gonna love somebody else? Can I get an amen? Ja, det er amen. Da foreslår jeg å flytte et år til Svalbard og fange rev, ja. Og være alene litt og finne seg selv, ass. Det er faen ikke. For det, og hvis ikke det er det, at du ikke sliter med å elske deg selv, ja. Så da har man ikke truffet rett person. Nei. For jeg har bare fått dem... sånn 2 ganger i livet. Så det er jo ikke noe man ofte kommer borti. Nei. Liker kona din når du sier 2 ganger, ikke én. Nei, men man har jo et liv før man treffer... Ja da. Så jeg traff jo kona min sent i 20-året. Men det blir jo liksom sånn... Når det gnister, så... Da er det jo bare ett menneske som teller når du får meldinger. Alle andre meldinger er bare dritt. Sånn, ja. Skjønner du hva jeg mener? Ja. Så den... Men i forhold til mange, så mange man dealer med i løpet av livet, da. Så da sliter du ofte med det problemet der da. Ja. Jeg jo har hatt det sånn, men jeg er ikke dev innvendig. Men det kan hende at hun eller han har kjørt seg i et dårlig spor og bare gjør det gode gamle, prøver å gjøre bare det samme om en og om en, ja. Og håper at nå skal det bli annerledes. Mens egentlig så må man ta en ordentlig grep. Ja, faktisk. Og liksom titte litt på utsida den lille sirkelen man er i. Kanskje ikke, hvis det er tilfellet da, bare ikke sitte og swipe etter følelsene. Ja. Sånn swipe høyre-venstre. Man må faktisk gå ut og treffe folk og... Jeg har aldri vært på Tinder, jeg.
Har du ikke det? Nei. Det var, fy faen, når jeg var på Tinder. Det er den råeste appen jeg har hatt i hele mitt liv. Altså, jeg brukte jo som mobilspill. Hver gang du fikk en match, så får du jo boost i selvtilliten i tillegg, ikke sant? Så jeg brukte den helt feil. Jeg har aldri møtt noen fra Tinder. Men fy faen som jeg tindret. Ja. Satt bare og swipet. Ja, ja, ja. Bussen Fredrikstad-Lillehammer. Swipet hele veien for å få mest geografi. Kom jeg til Los Angeles, satt og tindret der. Og der brukte de jo helt annerledes. Oh, ja. Så fort du fikk en match, så var det bare DTF med en gang. Oh, ja. Wow, wow, nei, det her kan jeg ikke. Det tør jeg jo ikke. Du var da bare for selvtilliten, liksom. Ja, men jeg tror der er det mange som sliter med den der... i dag da ja. Få, fordi du, det er så koltbord av motsatte kjønn ja. Eller samme kjønn, eller hva man digger. Så du er liksom innom 260. Og så skal du begynne å snakke med en, mens du har i bakhodet sånn, kanskje hun kommer til å like meg etterpå, eller hun. Så det følelsesgreiene til folk tror jeg er på fort. Inte bra. Jeg er strak nedover bane uansett. Ok, så spør vi en svaret er at det er kjørt uansett. Dessverre. Men det kan hende at du møter noen. Men du må ikke møte dem på Tinder. Du må møte dem på judotrening. Ja. Så ta, gjør noen grep i livet. Stikk ut, gjør noen nye ting. Det her er jo et ekte. Nå har jeg et råd på ekte. Ja. Bare gjør noe nytt. Dra på sånne ting, dra på judotrening. Meld deg opp på dansekurs. Meld deg på alt mulig sånn sur som du finner. Sånne flyere som henger på lyktestolper, sånne rivda noen lapper på. Dra på den tingen, så møter du noen nye folk som du aldri har tenkt at faen, jeg visste ikke at jeg likte å lage risotto. Det er jo drikke. Så her er det jo så mye hyggelige folk. Og så får man noen nye impulser og møter noen nye folk. Og så pling, og så får du en kjæreste. Og jeg håper vi blir invitert i bryllupet. Tusen takk for at du ville være med på podcasten vår. Tusen hjertelig takk, det var dritfett. Tusen takk for meg. Hvis dere ikke har gjort det enda, gå og kjøp billetter til vårt neste liveshow, som det er link til i beskrivelsen. Og hvis ikke det er noen link i beskrivelsen, så er det ikke noe liveshow enda. Ha det. Later. Jeg så plutselig på klokka at nå tror jeg kanskje Nader er på utsida. Jeg begynte å snakke meg litt bort på slutten, så det var... Det begynte å bli litt konflikt med hvem som snakket her.